En av de første gangene jeg ble skikkelig klar over at vi har fantastiske råvarer i Trondheim, det var vel kanskje en av de aller første gangene jeg var på en stjernerestaurant i utlandet, faktisk i Spania. Og vi fikk presentert kamskjell fra Trøndelag i Spania. Da skjønte jeg at vi sitter på en skikkelig skatt her i Trondheim. Vi har faktisk de aller beste kamskjellene i hele verden. Så uansett hvor du færer å spise, uansett hvor du drar, hvor folk er opptatt av eksklusivitet og ordentlig god kvalitet, så får man rett og slett kamskjell fra Trøndelag. Det synes jeg er innmari kult. Kamskjell er en så fantastisk råvare i seg selv, så jeg føler ikke at man trenger å tukle så veldig mye med det. Man kan ha mye spennende tilbehør, men når det kommer til steking av kamskjell, da liker jeg å salte på ene siden, steke hardt i panna i nøytral olje, og når du begynner å få en fin karamellisert gyllene skorpe på ene siden, tar jeg panna til siden, ha litt smør i og øse kamskjellet til jeg synes det blir perfekt, bare noen minutter. Det er jo en liten luring som vi har ganske mye av i Trondheim, som heter sjøkreps. Det synes jeg er den mest eksklusive råvaren man kan få. Helt magisk. Bedre enn hummer, bedre enn det meste. Her kan man være litt mer kreativ, synes jeg, enn med kamskjell når det kommer til stekinga. Hvis man er litt usikker, så går det an rett og slett å bare dra en brødkniv rett gjennom ryggen på den, delen i to, og gratinere den med litt kryddersmør inn i ovnen. Perfekt. Helt magisk. Hvis jeg skal gå litt bort fra havet og litt mer opp på land, så finnes det selvfølgelig masse godt å få tak i der også. Når det kommer til kjøtt, så må jeg jo si at gamle trønderske ku- og fe-raser er utrolig gode på smak. Der har vi blant annet urfe, som leverer fantastisk fint kvalitetskjøtt av okse. Det er noe som jeg er veldig glad i å bruke både hjemme og på restauranten. Nå er jo kanskje jeg over gjennomsnittlig glad i å bruke litt utradisjonelle stykningsdeler. Så filet er kanskje ikke det jeg synes er mest interessant, selv om det jo kan passe til visse anledninger. Men for eksempel høyrygg av urfe, helt fantastisk. Liker jeg å bressere over natta på medium høy temperatur med masse grønnsaker, vin, urter og krydder. Bake det til det helt mørt. Servere det egentlig med klassisk biff-tilbehør, eller som en bœuf bourguignon i en gryte. Ordentlig god, fin smak, fin marmorering av fett. Et utrolig godt kvalitetskjøtt. På Kalas og Canasta så er vi stolte forbrukere av trønderske råvarer.